Det var rødt kort til Bergsøs nummer 32, Anders Fabregas. Volda, en hel omgang med 10 mann. Det er vel disiplin som er nøkkelordet bak dette her. Ja, klart vi, når vi fikk en andre utvisning for pause, så var fokuset da å ligge tett i ramma og holde ledelse. Og frisparket til Erik, det er jo selvfølgelig alt for omega for at vi klarer å vinne her, tror du? Ja, altså få målet der. Både rett før pause og rett etter utvisning, det betyr mye for oss. Erik er vel nå 3 av 3 frispark i mål i år, så det han er veldig god på. Det var hett i temperaturen, og det var hett i lufta, og egentlig overalt. Det var hett i dag. Ja, vi har litt tøffe oppgjør mot Volda. Det er sånn det skal være i lokaloppgjør. Det er alltid deilig å slå deg, og så er det like forferdelig tål. Men her blir en perfekt kamp som Lars Petter vil ha med 0 baklengs, men den sprakk. Ja, beklageligvis sprakk den på sluttet der med... Det kom til med en på bakerste, men vi roer i land, det er det viktigste. Noe du vil dra fram i dag fra spillerne? Sånn. Jeg synes det at vi jobbet veldig, veldig bra i dag. Bakre fire var veldig bra. Konsentrerte og jobbet hardt. Og viste en helt annen glør enn det vi gjorde i forrige kamp. Var dette her godt å ta med seg til Lerøy? Ja. Ja da, nå er vi klart neste kamp. Skal vi ha 3 poeng der også, og da er vi tilbake oppi der som vi har lyst til å være. Erik, hvordan var det å score foran publikum i dag på frispark? Ja, kjempegod følelse. Var ute i 3 måneder og komme tilbake på hjemmebane med scoring og seier, det smaker godt. Og hvordan vil du beskrive arbeidsinnsats i andre omgang med 10 måneder? Nei, en kjempegod. Vi står på hele veien, og jeg synes det er absolutt fortjent at vi vinner. Men
Noe du vil trekke fram fra Laie sin innsats? Noen? Ja. Susan Framnjos og fram i dag, absolutt. Ellers solid innsats av hele gjengen egentlig. Da har vi kjapt på å forflytte oss her på stadionet der, så da var det utvisningen til Andrus. Du har kanskje noen tanker rundt? Ja, for oss på benken er det vanskelig å se. Det har vært utvist for, det et slag. Men det var litt knuffing fra Volda-spillere og Andrus sine der, så vi vil se det etterpå hva som er grunnen, men rare kortet fikk han for et slag. Men veldig vanskelig for oss å se. Hvor mange kamper før han karantene er det noe avgjort? Nei, det ville vært opp til rapport og dommer, men det var direkte rett, så det kan vel lukte litt mer enn bare en kamp. Ja.